Hei og folkens, og ventende at du velkommen tilbake til en ny video. Mitt navn er Blylyd, og jeg skal nå fortsette her med Oddwall Soulstorm. For episode så fikk vi vite en sannhet om... Nå husker jeg ikke, jeg har litt glemt her. Men hvis du så folk med på serien, vet i alle fall deg. Men jeg tenker så på å fortsette her da. Hvor jeg klarer å hente vennene mine, så det løser litt på andre siden. Det er i hvert fall landeveien som ikke er rett i alle fall. La oss plukke opp litt loot da. Kom igjen du. Du og. Jeg tror jeg har alle de områdene da. Å ja. Jeg ser... Jeg kan få vekk den tingen. Jeg håper han kan gå til venstre. Fikk han nå, tror jeg. Ja. Så langt gikk det ganske greit. Jeg kan se om jeg må lage flere av disse her fissepavene. Det er bra at jeg har samlet opp en del her. Eiii! Det var de hundene også, altså. Ok. Vet du hva? Siden det er så meg, så skal jeg bare ta det her på nytt. Dette er bra. Jeg vil ha lyst til å redde mest sparten, selv om... Det kan bli litt pangsomt. Vet du hva? Jeg gidder ikke ta det om igjen. Det der er stress nummer råd, det skal jeg si deg, så jeg bare... Dra videre. Jeg så de, det var i fangenskap, jeg kunne fri de faktisk. Slipp disse karene fri her nå. Jeg har mistet en i alle fall, men det er i alle fall mye bedre enn jeg kan håpe på faktisk. Vekk og med den heisen. Hvor skal vi gå? Åh, oh, snap. Ikke det her greiene her igjen. Nå bruker jeg tre steiner, eller noe sånt. Vent litt, hva skjer nå? Jeg har en følelse av masse, men... Tre er bedre enn... Ingenting. Jeg tar det. Oi, det der så jeg ikke det. Vi må passe på... Trikken, faktisk. Vi har en sniper borti der også, så vi må passe på han. Kan de ta og hoppe med meg her borte? Det ser sånn som det kan henge på. Sånn trikken kan hente her, faktisk. Ikke god... Hva... Det her spillet bare blir sånn frustrerende faktisk. Ok, vent på rett blikk, de her trikkene her altså. Skal si deg plogsomme. Så bare redde seg først. Se før jeg trykker på den leveren. Den står litt fast du, kom igjen. Hoppla. Nice. Get on the train. Vi får gjøre det da. Hvert øyeblikk her nå. Nå vil vi bare få toget til å stanse. Og gå inn. Da får vi. Apes package, we will rise. Åh, hva er dette for noe? Hva er dette for en plass, tror jeg. Tenk vi får vite på navnet når vi... Kommer i land, fortsatt. Get the antidote on the train. The antidote ingredients are right there for the taking, but Abe has got to get them on the train. Ok, dette er noe kan bli interessant her. Jeg nå skal se noe ting nede der, men... En vei til et eller annet. Det er mye konteinere her. Det er litt sånn interessant da. Meat prices expected to rise after Rupture Farms disaster. Prisen på kjøtt går opp. Og loot og ting når det kommer til et nytt område.
blir det sånn at jeg må samle inn items på nytt igjen da. Det er sånn irriterende, hvis jeg skulle lage sånne crafted items da. Har vi en sniper, du? Sånn. Jeg må se gjennom scope hele tiden, han er også. Nice, bra, det var en sånn knapp med røyk der. Hvor skal jeg gå? Jeg ser ut som det er to veier her. Jeg skal sjekke oppe først. Ja. Vi skal se denne her. Oh, kanskje burde sette den ned først. Men nå er jeg bare landet på vei. Dere er mine venner, så vi må få redda. Ta over han her nå. Kan jeg få gå opp her da? Jeg har en følelse at det er det vi må faktisk må gjøre. Det er for en trygghet om å skyte på denne her. Denne. Åh, kanskje det er en idé. Ja, sånn. Ja, det funker faktisk. Det er kult at du kan være sånn vakne på denne måten der. Det er kult. Det er faktisk ganske kult. Jeg kan... jeg ser jeg faktisk kan det. No, det funker ikke på denne måten. Sånn. Gjør at jeg kan faktisk gå ned her. Kan jeg... han tåler faktisk gjelden av da. Bare... på vekk til det her. Så det ser ut som at jeg skal videre nedover i alle fall. Kan jeg faktisk save med han her? Nei. Det er bare en litt sånn ønsketenkning faktisk. Hva gjør jeg da? Da er vi med heisen bort. Det er et ganske kult sted da. At jeg kan... bruke mer av disse soldatene på denne måten. Vi trenger å lage røyk. Med mindre jeg må gjemme meg, kanskje. Ser ut til det har nok. La oss bare ha 8 stykker. Oh boy. Bare hente den og sove opp. Ut, fort. Bra. Takk og lov. Hva kan vi nærme oss til noe her? Jeg ikke vet. Dette er lastes... maskin. Oh boy, oh boy, oh boy. Det er ikke oh boy her. Ok, dette kan bli interessant, dette kan bli interessant. Jeg er nødt til å hoppe over. Denne må vi unngå... oh nei. Så den låser den der også. Jeg trodde den... Ok, nå er det bare å gå til neste. I hvert fall noe save point. Det er noe jeg er glad for. Så går vi ned. Det er masse container i dette området. Det er jo container heaven for folk som liker container og sånt. Dette er sånn du må sprenge, kanskje? I don't know. Altså, broen mener jeg. Hvordan skal jeg løse denne biten? Jeg har ikke det som går til å åpne opp og redde han igjen, karen der. Litt så kjipt. Så har vi ikke noe annet til å bare prøve å komme oss videre her. Men jeg har i hvert fall smokescreen her. Så går vi. Go. Jeg liker ikke at det er noe vakthus der. Jeg liker ikke at det er noe vakthus der. Og hva får en følelse at vakthundene kommer til å våkne når jeg slår av den der, kanskje? Så kanskje jeg må ta løpefart da? Hold litt for sent. Det lurer på. Så lar vennene mine stå der borte. Ser ut til ikke å komme flere. Bra det, det er bra. Ok, dette her virker litt omfattende, ser det til. Senkel stand, faktisk. Kanskje ball. Jeg får følelse at de må stå der. Hva er denne her gjør? Jeg tipper den senker seg, det gjør han. Denne her gjør, den ser seg opp igjen. Ok, men... er det en triks med dette, kanskje? De vil ikke gå på toget, så det ser, det er en sånn port her som skal åpnes. Jeg kan i hvert fall komme opp her nå. Skal vi se, da tar vi denne heisen bort.
Sier vi i alle fall, det er bra. Og det er under denne da. Ser ikke noe spak eller noe for å kunne lukke igjen der strømmen her. Så da får jeg mistenke at jeg må få med meg vennene mine. Bruke der togsporene på en sånn måte at jeg må få dem ombord. Men hvordan? Jeg vet jeg ikke. Så når jeg tenker at jeg kan gjøre dette her, prøve å finne ut av dette her mellom videoene, tenker jeg. Så i så fall skal jeg bare ta avslutte. Hvis du er ny til kanalen, så må du i så fall abonnere, del om alle kommer til å trykke på tommel opp, så tar vi pris på oss, og inntil neste gang, folkens, så snakkes med deg. Hei ho! Yo, listen up, here's a story.